Jone og Knut Ivar Bøs kvartett. Denne valsen her, kjære publikum, den synes jeg spesielt fin. Hva heter den for noe? Denne heter Kanal 1. Og den komponert av en god venn av oss som heter Trond Stenberg, og han lagde den for at vi skulle være med i dette programmet her. Kjempefint. Begge dere to, dere har vunnet Julabo-prisen hvert deres år. Dette her med spillestilen til Julabo, det det kanskje ikke så mange som kjenner til. Den var veldig spesiell. Ja, for det første var den veldig rytmisk, så det var ypperlig gammeldans. Og for det andre så hadde han en tendens til å skyve diskanten litt foran bassen, omtrent på samme måte som den amerikanske jazzpianisten Errol Garner. Litt jazz altså i trekspillmusikken. Men dere skal spille Karius Polka. Den laget av? Den laget av Thor Bekkelund som sitter der med gitaren. Vær så god.